Nå skal vi bygge en sengegarn. Den er veldig enkel å bygge. Nå skal jeg vise dere hvordan. Den består av fire brede bord. Nå legger jeg den med den grovere siden ned, fordi jeg har lyst til å ha litt grovere finish på den. Det første jeg gjør er å line de opp, altså at de er helt jevn i kantene. For det er noen mål som skal tas, og da er det veldig mye enklere hvis alle ligger helt jevnt. Så legger vi på disse plankene her, tre av de. Jeg bygger gavlen på cirka 2 meter, eller på akkurat 2 meter. Det er fordi sengen min er 1,80 bred. Fordi den kommer til å stikke litt ut av veggen, så setter jeg ikke disse helt ytterst, men jeg setter den litt inn, sånn at man ikke ser dem. Det samme gjelder fra topp og bunn. Så da må man måle. Jeg tar det cirka 9 cm inn, så setter jeg en strek nedover hele. Den er 8 cm mindre enn fronten mot gavlen, så da måler jeg 4 cm her. Setter en strek der. Da vet jeg hvor den skal ligge. Så vet jeg at gavlen er 2 meter. For å finne midten da, måler jeg fra enden til 1 meter. Setter en strek. Men jeg setter også en strek på 4 centimeter her, sånn at det blir jevnt. Hvis man gjør riktig mål helt fra begynnelsen av, så blir det enklere senere. Og da kan vi begynne å skru. Da setter jeg inn noen skruer først, sånn at jeg senere slipper å holde både skrue og planke. De setter jeg ikke helt ned, men bare fast i planken. Jeg setter 4 skruer for å holde fast hvert plankebord. Sånn, da er selve gavlen montert. Nå skal vi skru på festemekanismen. Dette er en planke som vi har skråskjært. De hører sammen. Denne henger fast i veggen. Denne sitter fast i gavlen. Og hvis du henger gavlen på veggen, vil den gå ned dit og henge helt jevnt. Enkel måte å gjøre det selv på. Og ikke skru for nærme kanten, for da sprekker det lett opp. Da er gavlen ferdig bygd. Nå gjenstår det bare å male den. Selv om vi har lagt den grove siden ut, så velger jeg å pusse den litt. Bare på kantene og løse fliser som stikker opp. På denne gavlen, som jeg ønsker skal være hvit, bruker jeg en hvit dekorvoks. Når man er fornøyd med utseendet, og den er sånn som du vil ha den, så kan det være lurt å ta et strøk med lakk. Det gjør det enklere å rengjøre den. Nå har jeg hengt opp festemekanismen etter hvor stenderne mine er. Det kan lønne seg å bruke en stenderfinner. Jeg har også hengt den opp i den høyden som jeg vil ha. Sånn, da er det bra. Da kan man bare flytte inn senga.